Hvor er vi? På et ekkelt fly til Brasil. Hvorfor prater du så lavt? Tosk på tur. Hvor da? Pico do papagaia. Papagaia? Rett. Into the jungle. Da hørte vi nettopp nå. De som løper av gårde inn i skaven. Var det en løve eller en slange? Bra! 7,82. Vi nærmer oss toppen. Fett! Det er snart soloppgang. Vi er snart på toppen. Jo! Og vi er klar for soloppgang om 5 minutter. Er det soloppgang? Ja, der er den på vei opp, ja. Ja, der er den. Ha bæsj det nedover igjen. Det ble ikke noe soloppgang, men det var fint lær. Ganske sjukt. Med jungel. Ser ut som Vietnamkrigen. Hvor er Vietkong, sa? Sulten etter løpetur. Nå står du opp midt på natta.
spise en yoghurt og springe 3 timer. Da er det godt med frokost. Da er vi ferdig med Ila Grande. Gleder deg! Neste over Rio! Hvor er vi? I en favela. Kristo! Da løper vi gjennom jungelen. Våre sjåfører ting i orden? Nope.